skal rekke opp hånda og fortelle meg hva den konklusjonen her betyr. Nå vil jeg at en person, eller mer enn en person, skal rekke opp hånda og fortelle meg hva den tallmessige konklusjonen her betyr. Ja. Ja, det var rett det han sa der. Og jeg skal si det høyt så alle hører det. Han sa at det 90, vi har et konfidensintervall på alfa lik 0,05 som tilsvarer 95. Det 95% sannsynlighet at den sanne ukjente myen ligger innenfor det intervallet her. En gang til. Det 95% sannsynlighet for at den sanne myen ligger innenfor det intervallet her. La meg skrive ned det. Tolkning. Tolkning. Av ligningsstjerne. Hva kaller jeg denne ligningsstjerne da? Hva var det du sa? Det 95% sannsynlighet for at den sanne my ligger innenfor intervallet og 0,9048. Det tolkningen. Hva det vi kaller et sånt intervall? Hva det vi kaller et sånt intervall? Det konfidensintervall, men jeg ville sagt det litt mer presist. Det et bam-bam konfidensintervall. Det et 95% konfidensintervall. Så da kan det vi snakker om da, når vi ser liksom på øvingen vår. Skal jeg ta opp den etterpå. Men da snakker vi om å få et 95% konfidensintervall, eller 99% konfidensintervall. Det altså, hvor sikker skal vi være? Og da har jeg bare spørre litt om intuisjonen deres. Hvis vi har sagt at vi vil ha et intervall som 99% sikkert, og ikke 95, altså vi vil øke sikkerheten. Hva tror dere skjer med intervallet da? Blir intervallet større eller mindre? Om vi sier at nei, vi vil ikke ha 95%, vi vil øke det for eksempel til 99%. Tror dere da konfidensintervallet blir større eller mindre? Mindre? Ok, la oss se litt på det. Veldig bra, han sier at det blir mindre, så la oss se litt på det. La meg bare viske ut her, for jeg trenger litt plass. Skal vi tegne opp en figur? Og den figuren, den står i kompendiet, men den står på et sted som gjør det sånn, sånn og sånn. Illustrasjon av konfidensintervall. Illustrasjon av konf
intervall. Då tegner vi bare en rett linje, en reell akse. Og da har vi her lille y, for det tall. Og så setter vi en her, og så setter jeg null der. Hvorfor gjør jeg det? Så må jeg skrive ut da. Hva er... Hva slags verdiområde har variabelen i? Frisk... Frisk, ikke frisk, sier hun. Er det helt sikkert? Det var ikke det som x-en som var frisk, ikke frisk. Var det ikke det? Det var x-en som var frisk, ikke frisk. Og det var bare nuller og ener. Så det var x-en, det du sier der, frisk, ikke frisk. Det var helt rett. Men hva var y-en? Du kan være 0,87% frisk. Så det her var tall mellom 0 og 1. Tall mellom 0. Og en. Det var x-en som var frisk, ikke frisk, sånn som du sier. Det var helt rett. Men y-en var et tall mellom 0 og 1. Så du kan for eksempel være 0,75% frisk. Du kan være halvfrisk, da er det 50%. Så y-en er et tall mellom 0 og 1. Hvis du skal gjette og si at, ok, hvis de velger en tilfeldig pasient, hvor frisk tror du den pasienten blir? Gi meg et tall. Hva vil du da svare? Det er det best guess. Det er det estimatet vi har. Så da er vi kanskje et sted her. Kanskje her et sted. Men vi vet ikke hvor den rette myen er. Så vi kaller bare my, det er den sanne. Så vi vet ikke hvor den er hen, men det beste gjettet vi har er 0,8967, men det vet vi ikke. Men det er det beste gjettet vi kan gjøre, basert på vårt utvalg for 100 personer. Men nå spør du spørsmålet, ja. Jeg er ikke helt sikker på at det er riktig, men det er i hvert fall en bra indikator. Men hvor stort må det intervallet være for at de skal være 95% sikker på at den sanne myen er innenfor? Den behøver faktisk ikke være innenfor der nå. For det er faktisk bare 95%, så det er fortsatt mulig at den er for eksempel her utenfor, eller her utenfor. Men vi vil finne det intervallet som er sånn at jeg er 95% sikker på at det er innenfor. Og det intervallet, det vet vi, for det der... Det er 0,8886. Og det er det vi kaller, jeg kan skrive det her, lower bound for my når vi har en forsøk. Så tar vi en karen der. Det tallet der er dette tallet, som vi kaller da upper bound. Upper bound for hva? Jo, det er for my vi ser på her nå. Det er myen vi prøver å estimere. Og derfor setter vi en my her. Og hvor mange forsøk har vi? Jo, vi har n lik 100. Og hva er tallet, realiseringen? Jo, det er 0,9048. Så dette her er den generelle illustrasjonen av det her. Nemlig at vi kanskje skal gjøre det sånn da. Vi vil kanskje gjøre det sånn, slik at vi får det helt korrekt. Dette er egentlig my hatt. My hatt. Så her er estimatoren. Men da får en realisering. Og da ser vi at den sånne verdien i et eller annet sti her, se at jeg har ikke noe tall her. Jeg vet ikke om den der er 89,67, det vet jeg ikke. Men det er det beste gjettet du kan gjøre, basert på vår estimering. Men jeg vet ikke den sanne. Men det jeg vet, er at innenfor intervallet der, mellom 0,88 og 0,90, så er det 95% sannsynlighet at den sanne faktisk er innenfor.
Ja, og da spør du om 99% sannsynlighet, og da kom du akkurat med i forkjøpet. Og da kommer neste spørsmål. Dersom vi hadde sagt at nei, vi ville være enda sikrere og si at vi ville ha 99% sannsynlighet for at den sanne myen er innenfor, vil da det intervallet her, dette, bli større? Eller vil det intervallet her bli mindre? Større eller mindre? Hvis sikkerheten skal øke, at vi skal være 99% sikre at vi er innenfor, tror dere at det blir større eller mindre? Og i så fall, hvorfor? Større eller mindre? Hvorfor? Han sier, jo sikrere du er, jo mindre blir intervallet, sier han. Neste. Jeg tenker at hvis du skal ha 99% sannsynlighet, så blir det nødt til å favne over flere tall. Yes! Yes! Hvis du skal ha 99% sikkerhet, så må du favne over flere tall. Det er helt rett. Så hvis vi... skriver bare 95 her, det er helt rett. My. Og skriver 95 her, det er helt rett. Så hvis vi skal være enda sikrere, så lager jeg en ny linje her, og den er 1, og den er 0. Og da sier jeg at hvis vi nå, og så er den sanne, la oss si at den er fortsatt her da. Da må vi ha et større intervall. Hvis vi skal være 99% sikker. Fordi at nå er det veldig liten sannsynlighet, bare 1%, for at den er utenfor. Så hvis den skal være utenfor nå, så må den være der, helt der nede. Det er litt sannsynlig altså, at du er nede på 60-tallet og rote. Og samtidig så er det veldig lite sannsynlig at du er oppe i 88-99. Så hvis du skal være 99% sikker for at du er innenfor, så blir det her større. Ok, skal vi ta et ekstremtilfelle? Hva tror dere hvis vi har sagt at hvis du skal være 100% sikker på at du er innenfor, hva blir da konfidensintervallet? Hvis du er 100% sikker på at du er innenfor. Jeg skal ha et svaret på det. Her har vi den. Da har vi y-hat, my-hat meg ned, og så har vi 0 der, og så har vi 1 der. Hvis du nå skal være 100% sikker på at du er innenfor, hva blir konfidensintervallet? 0 til 1, ja. Da blir det hele greia der, og sånn. Da er du helt sikker. Men det sier oss ikke så mye, da. Da er vi mellom 0 og 1, ja, so what, liksom. Det er liksom helt trivielt. Men hvis du bare 99% ser på det da, eller 95, la oss da, for da vet vi tallet, det er fortsatt ganske lite intervall da, for det er 0, nesten 89. Nesten 89 til over 90. Så du er faktisk 95% sikker på at du ligger der. Det er ganske lite intervall dette her altså. Jeg er 95% sikker på at jeg ligger mellom det tallet der og det tallet der. 95% sikker. Konfidensintervall. Det er 95% sikker at den sanne, ukjente myen ligger innenfor bam, bam, bam og bam, bam, bam. Det er jeg 95% sikker på. Hvis jeg skal være enda sikrere, for eksempel at jeg da er 99%, da må jeg øke intervallet. At jeg favner over flere tall, sånn som du sier. Og helt ekstremt tilfelle, hvis jeg skal være 100% sikker, så er det mellom 0 og 1. Da er jeg garantert, men det sier oss ikke så mye.